Velkommen ombord. For din egen sikkerhet følger her en kort sikkerhetsinformasjon. Generalalarm signaliseres av 7 porter etter klokkene fra signal mellom klokkene. Ved alarm skal du forholde deg rolig og avvente nærmere ordre før du stopper. Ved en nødsituasjon må alle ta på redningsvest. Påkledning av redningsvest. Ta vesten på som er jakke. Fest klikkbelte og stramtid. Fest skrittsnora fra bedre